klart at de forstår at det en viss himmel over det arbeidet man utfører. At det det dagligdags arbeid at man skal levere saker, men det også en betydning utover den byline man liksom bidrar til. Dette en samfunnsfunksjon av stor betydning, den faktabaserte, hedlige journalistikken. Det ligger jo også et nok så klart signal til makthavere og andre som ønsker å begrense friheten, som ønsker å kontrollere pressefriheten i dette, vil jeg tro. Altså, det finnes vel ikke den makthaver, hverken demokratisk eller autoritær, som utelukkende elsker pressen. Og det jo fordi pressen har en funksjon, blant annet, en av flere, men en av dem jo å være maktkritiske. Det som helt sikkert at enhver autoritær leder vil samtidig erklære den frie journalistikken som en fiende. Man behøver ikke være så fryktelig autoritær leder engang før man ser det. Vi har jo nettopp hatt en president i USA som hadde et meget anstrengt forhold til journalister og formulerte det veldig tydelig at journalister var en upålitelig stand som spredte fake news. Men når friheten innskrenkes, så innskrenkes også ytringsfrihetens kår. Men vil en sånn pris som dette, eller en sånn tildeling som dette, også kunne legge et press på de som ønsker å bruke sterke midler for å gjøre noe for å stoppe dem, og for å stoppe pressen? Altså, jeg mener, vil det være et signal som vil kunne påvirke politikken i disse landene? Det jo en av prisens begrunnelser. Det jo å løfte opp hvor viktig ytringsfriheten for å kjempe for å beskytte demokratiet og skape stabile samfunn. Og ja, det et signal. Og de to prisvinnerne, Maria Ressa og Dmitri Muratov, kommer jo fra land hvor ytringsfriheten definitivt har vanskelige kår. Men de kommer heller ikke fra land hvor ytringsfriheten ranket absolutt på bånd. Det også viktig. Nei, men altså, det jo et poeng at 6 journalister i Novaya Gazeta, altså Muratovs avis, skutt og drept fordi de har gjort ting som noen ikke liker. Og det jo også et notorisk faktum at den damen fra Filippinene har jo altså da blitt truet av presidenten på livet, på direkten på TV mens hun satt og intervjuet ham. Absolutt. Og hvor han da stolt og glad sier at jeg har drept før, så det koster meg ingenting. Det jo en forholdsvis barske signaler dette her. Det meget barske signaler, og det meget barske ledere, for å si det slik. Mm. Jeg vet ikke hvor engstelige de blir av at noen får en fredspris, for jeg tror de ikke helt beveger seg i den sfæren. Men det jo et signal, en fredspris medfører alltid det at verdens øyne rettes mot det arbeidet som prisen gjelder. Mm. Og det et signal, ikke bare til Putin og Duterte, at verden ser dere, men til en rekke andre autoritære ledere også. Men nå det jo for så vidt ikke noe nytt da, til diktaturer så har pressen barske kår, for å si det forsiktig, men og det jo altså slik at journalister jo ikke akkurat sånn veldig ofte tilbakevendende på listen over kandidater til Nobels fredspris. Det vel ikke vært så veldig, veldig mange tildelinger i den retning. Dette også da et signal fordi dere ser et problem med ytringsfriheten generelt? Altså, en ting at den utsatt for barske midler i diktaturer som bruker barske midler. Men problemet vel også at den kanskje truet i andre områder som ikke går så hardt til verks, men som likevel undertrykker det frie ord. Ja, skal vi ta en litt grann Nobelhistorie? Det var kanskje et litt ledende spørsmål dette der, men altså det om det var et vesentlig element hos dere. Ja, men siden jeg allergisk mot ledende spørsmål som advokat, så tar jeg bare en litt annen vei inn. Ja. Fordi i Nobelhistorien, nå må jeg si, jeg husker ikke helt hvilket år, men ganske tidlig på 1900-tallet, så var det en italiensk journalist, Teodor Moneta, som 1907. fikk...
tack. Som fick fredsprisen och han tillhörde den klassiske fredsbevegelse från slutet av 1800-talet och benyttet sin roll som journalist som plattform för att agitera för sitt syn. Så kommer prisen till Ossietzky i 1936 som också var journalist och han hade avslört den tyske upprustning under ett sånt alltså att man byggt upp det tyske flygvapnet under en sån Lufthansa-slör i strid med Tysklands förpliktelse till att inte rusta upp. Versailles-traktaten. Ja. Nettopp. Mm. Och det kostade han dyrt och han blev sent i en koncentrationsläger. Men det var ju då den konkreta kritik av upprustning som var begrundelsen för prisen till Ossietzky, men också att han därvid utfordret makthavarna ved att bruka det fria ord. Mm. Information är farlig. Maktkritisk information är farlig. Vad var spørsmålet igen? Nej, det var det ledende spørsmålet som egentligen skulle varit formulerat dit hen att är detta ett uttryck för att Nobelkommittén ser att tiden tränger en boost för det fria ord på en måte? Så har vi kommit till en tid hvor kommunikation och medieplattformer är till stede i samhället på en måte som det aldrig har varit för. Det är ju mer kommunikation via medier än världen någonsin har känt. Och ja, det frie ord är under press. Det vi ser är ju att antidemokratiska krafter jo brukar demokrati för att arbeta fram en kamp mot demokrati, bland annat slik i vart fall Viktor Orbáns politik i Ungern är definierat slik det politiska partiet Lov och Orden eller vad det nu heter i Polen håller på och så vidare och så vidare, man var faktiskt alltså begränsar yttrandefriheten bevisst för att beskydda sina politiska systemer. Och det är väl något nytt detta, är det inte? I vart fall i moderna tid. Ja, jag vet inte hur nytt det är, för det har ju skett för. Demokrati är ju den styringsform som kan avskaffa sig själv. Det var ju det som skedde med Weimarrepubliken för nazismen kom. Men det ligger ett resonemang, hvis jeg får lov å bruke litt tid på det, det ligger faktisk et resonemang bak årets tildeling, fordi dette er jo ikke en journalistikkpris for journalistikkens skyld. Det er en fredspris, fordi vi mener at ytringsfrihet og fri og uavhengig kvalitetsjournalistikk bidrar til å bygge fred. Hvordan gjør de det? Jo, fordi det er den bygger på teorien om den demokratiske fred, at demokratiske stater ikke går til krig mot hverandre, og de går svært sjelden til angrepskrig i det hele tatt. Slik at demokratiet er en samfunnsform som er fredsfremmende i seg selv. Og hva er det demokratiet er absolutt helt avhengig av? Jo, den enkelte borgers egen verd og ytringsfrihet, retten til at du kan si og uttrykke det du ønsker. Og så er demokratiet avhengig av maktkritikk. Og demokratiet er avhengig av den aktive borger. Og ytringsfriheten gir kunnskap, gir en ytringskultur, man säger ofta, alltså det utdanner borgaren till att bli en ansvarig deltaker i ett demokratiskt samfund. Och inte minst så är öppen, alltså informationsfrihet är nödvändig för tilliten i samhället. Det är den missvisande information, kampanjer med usannheter som skapar osäkerhet, ryktespredning och kan jag säga aggression i många riktningar. Det betyder alltså att prisen har ett uppenbart budskap till vår tid.
Definitivt. Og det betyr vel også at vår tid da full av saker og ting som vi ikke synes peker I riktig retning. Vi fikk fenomenet fake news med dunder og brak under Donald Trump blant annet. Og vi har jo også sett hvordan kritikken mot sosiale medier går på dette med at sannheten blir manipulert på forskjellige steder. Ja. Det et problem I vår tid? Definitivt. Men det omfanget veldig tidstypisk. Men fenomenet jo gammelt. Altså, man sier jo det at det første som forsvinner I krig og konflikt, det sannheten, propaganda, finbilder, desinformasjon, jo en del av krigens og konfliktenes metoder. Men I vår tid, hvor vi kommuniserer så mye og på så mange plattformer, og vi lytter til eller ser på noe eller leser noe nesten ustoppelig gjennom dagen, så har det ikke vært sannhetsfremmende, men det desinformasjonsfremmende. Men hvis vi sier at sannheten det første offer I krig og konflikt, så vel altså situasjonen at det også blitt et offer der det ikke noe særlig krig og konflikt. For selv om det mye uro rundt de forskjellige steder I Europa og USA, så kan vi vel ikke akkurat kalle det krig. Og det jo altså slik at fake news og en lang rekke andre av de fenomenene vi har sett har jo blomstret noe så vanvittig opp I den senere tid. Ja, men jeg tror allikevel at selv om det ikke krig og konflikt, så tror jeg den type desinformasjon og manipulering som kan skje gjennom medier, sosiale medier, bidrar til konflikt I samfunnet. Der har vi mange lærestykker I Europa, og det å skape nye finbilder, det å støtte opp under sosial uro, desinformasjon om alt fra vaksiner til minoriteter, til folk med ulike seksuelle legninger, til finansiering av universiteter, religiøse grupperinger, jeg vet ikke hva. Mm. Og alt dette jo veldig polariserende og konfliktskapende I et samfunn. Men har da de demokratisk valgte sentrale myndigheter begynt å miste taket på en del av dette? Altså fungerer ikke demokratiet så safe og sikkert som det forutsatt at det skulle gjøre, når dette kan skje, når disse tingene kan få utviklet seg? Altså, jeg mener at en av de største truslene I vår tid nettopp det. Virkningen av desinformasjon I samfunnet, og at vi har opplevd hvor skjøre demokratiene altså, vi ser jo tendenser I USA at en stat som ikke greier å være helt styringsdyktig, fordi samfunnet så polarisert og samtidig utvikler en del autoritære tendenser. Det ikke knyttet til en spesiell president. Vi har sett I Europa, Polen som var best I klassen når det gjaldt å være et nytt demokrati, tilpasset seg EU, har utviklet seg I en autoritær retning, like så I Ungarn. Og det jo hele tiden en fullt av en retorikk med finbilder. Altså, Polen har fått en sånn voldsom nyreligiøs utvikling, hvor alle andre, sekulære, liberale livsformer blir ansett som nærmest statsfientlige. Mm. Det den type polarisering jeg tror farlig. Og jeg sa jeg kom til å snakke litt om sikkerhetspolitikk, selv om jeg snakker om ytringsfrihet. For dette jo nettopp den type ting som skaper konflikt, om det nå ikke krig som blitt et faktum riktig ennå da. Ja, mer enn det. Altså, jeg har et sitat her. De som får deg til å tro på absurditeter, kan også lett få deg til å begå grusomheter. Nettopp. Dette altså Voltaires ord fra midten av 1700-tallet, men det har jo en sånn litt ekkel aktualitet I våre dager. Ja, og en retorikk hvor man snakker veldig nedsettende om andre mennesker. Mm. Vi kaller det litt sånn stuttumretorikk, og hvor alle som mener noe, altså de tulling, og du en jævla kjæring, og alle slike ting.
Men det jo summen av det hele bryter ned menneskeverdet, bryter ned respekten for den andre. Og det definitivt ikke fredsskapende. Nei, altså det jo da grunn til å minne om at redaktør og tidligere Trump-rådgiver Steve Bannon altså siktet for forakt for de demokratiske prosessene. Da. Da ble det liksom påtalemyndigheten har definitivt brakt på det ene at han var en kjerneperson I krigsrådet foran 6. januar, altså stormen på kongressen. Og etterpå reklamerte med finn og klem for dette på sine forskjellige hjemmesider. Det kanskje det vi snakker om? Noe av det vi snakker om? Det noe av det vi snakker om, og så kan man lure på, det nok, det tilstrekkelig å pågripe banden? Fordi det et bakland som utgjør millioner av mennesker, som allerede fanget I en virkelighetsforståelse. Og når man da pågriper banden, så blir jo utløser det en forakt for rettshåndhevelsen I samfunnet. Mm. Og så det ikke det ganske komplisert. Men der kommer jo altså da det faktum at de har spilt altså disse kretsene har spilt forholdsvis hemningsløst på sosiale medier og brukt dem for alt de verdt. De har altså kunnet gå ut med påstander I alle mulige retninger, bygge opp tilhengergrupper og påvirke akkurat de millionene du snakker om som sitter der ute I mørket og antagelig betrakter banden som en helt I disse dager. Og spørsmålet jo da om sosiale medier et problem I seg selv, og om jeg håper å si, årets fredspris har et budskap til vår vilje til å gjøre noe med dette. Sosiale medier definitivt en del av problemet. Når Maria Ressa kommer til Oslo, kommer hun til å snakke mye om det. Hun mener jo at valget I Filippinene var manipulert av en sosiale medier, var manipulert av en useriøs presse som konsentrerer seg om kjendisstoff og som ikke har en seriøs politisk diskurs. Altså, det uvesentlige som inntar verden, og det vesentlige forsvinner. Og så det noe veldig vanskelig, som selvfølgelig ikke Nobelkomiteen har tatt standpunkt til, men hva gjør man med det? For det med en gang man vil regulere sosiale medier, så blir det en beskyldning om innskränkning av ytringsfriheten. Men jeg ser det litt sånn, vi har lært gjennom ulike finanskriser at en totalt uregulert kapitalisme, det ødelegger mennesker. Det ikke det vi har sett de siste årtiene da? En ja. Uregulert kapitalisme, den såkalte neokapitalismen, som har gått uten at det har vært noe særlig politisk styring frem til det hele knakk sammen I 2008 og 2010. Ja, det svaret ikke entydig, for det har vært litt ulikt etter hvor du enn I verden. Men kapitalismens hjemland, USA, har jo også forstått at man trenger reguleringer av finansmarkeder. Man trenger kontrollsystemer. Det ikke fair play hvis vi kan drive med innsidehandel og slike ting. Men tilbake til dette med sosiale medier, det etter min mening, så det et problem at de ikke redaktørstyrte, men de kapitalstyrte, ikke sant? Det eierne som selvregulerer. Det et problem at vi ikke har tilstrekkelig innsikt I hvordan vi blir manipulert. Og når man bare ser seg rundt på trikken eller altså på vei til jobben, og hvordan vi alle bare vi har et øyeblikk ledig, så vi inne I mobiltelefonene våre. Og det ikke, det mest Facebook det går på. Og det gjør noe med oss. Og spørsmålet, den krevende debatten vi må ta, hvor skal vi finne balansegangen? Fordi jeg vil ikke ha en frihet, en ytringsfrihet, som gir kapitalen mulighet til å manipulere meg. Men samtidig vil jeg ha en reell ytringsfrihet. Men altså, og det ikke så lett da, å designe.
Du skal ikke få et ledende spørsmål, du skal få en meningsytring, fordi jeg tror at du har tilhørt denne bransjen og har skrevet en del bøker om dette her tidligere også, men jeg vil jo si at du ser en klar forverring av pressens forvaltning av sannhetskriteriet fra og med omtrent 1980, hvor lovene for eierskap I pressen blir endret. Og hvor altså de tradisjonelle kapitalistene kommer frem, altså de som skal tjene forte penger, og du får en satsing på kjendisjournalistikk, på forbrukersjournalistikk, hvor du fremmer en slags hedonistisk kultur, etc., etc., som overskygger det primære behovet for å ha et vesentlighetskriterium I bunnen av dette her. Og det vel det du også ser en refleks av, da. Der kommer spørsmålet ikke ledende. Det kanskje det vi ser en refleks av I... Det var overhovedet ikke ledende, og svaret ja. Nei, det var det jeg trodde. Men det jo altså et poeng her, fordi at I et hvert sånn politisk system du har, så vil man si at alt som skaper økonomisk vekst av det gode, og enhver politiker vil kjempe for økonomisk vekst, ut fra den forutsetningen at dette gir gode samfunn. Mitt spørsmål jo da, ikke forutsetningen for at det skal gå slik at noen sørger for at disse pengene kanaliseres inn til å bli gode samfunn, og ikke bare ender I lomma på en stadig mindre gruppe som blir stadig rikere og forvalter stadig mer av verdens ressurser, og dikterer betingelsene? Ja, og dette et litt sånn komplisert bilde, for det politikken og journalistikken kan til tider være I lomma på hverandre, ikke sant? Mm. Altså... De bruker hverandre, og så det argumentet når du snakker om kjendisjournalistikk og forbrukerjournalistikk. Jeg veldig fascinert av sykdomsjournalistikk. Det merkelig hvor fokusert denne delen av pressen på sykdommer. Og du snakker om Dagbladets forhold til flott. Ja, for eksempel. Ja. Mm. Men så sier man, ja, men det jo bare det folk vil ha. Men det jo folk vil jo røyke også, ikke sant? Jeg vil røyke, jeg røykte som bare det, men det jo også deilig å bli fri fra åket da, og få nettopp det vi mangler kanskje en dypere forståelse av hvilken hjørnesten informasjonsfriheten og ytringsfriheten I samfunnet, for det hvis pressen utelukkende styrt av markedskrefter, så har vi ikke lenger noe valg. Det jo ikke den vesentlige informasjonsfriheten lenger til stede I samfunnet. Det jo også politikere som sier at de opptatt av hva folk vil ha, og dette gått for langt? Altså for en som da har holdt på med dette her omtrent siden Jesus var barn, så synes jo jeg ser en ganske klar markering av en kommersialisering også av politikken, altså medierådgivere, stylister, folk som lærer dem å snakke og gå og stå og høres ut som statsmenn, og partistrateger som bestemmer hva man bør si for å kunne bli gjenvalgt, og så videre. Ikke denne kommersialiseringen da også inne I politikken, slik at det også blir en del av premissen her? De I alle fall til stede. Jeg vil ikke trekke det så langt at denne kommersialiseringen totalt styrer politikken. Men det vi må være klar over I vårt samfunn, jeg kan trekke en parallell til justissektoren, som jeg jo også representerer. Vi har hatt en stor diskusjon om bare advokater skal eie advokatvirksomheter, eller man kan se for seg at store forsikringsselskap, andre kommersielle virksomheter kan ha advokatfabrikker på børs. Og hvis man sier at det å være advokat bare å levere råd og bistå næringslivet, så det helt I orden. Men hvis man mener at en velfungerende justissektor en del av rettsstaten, så det bekymringsfullt. Og det det jeg også sier om pressen. Pressen leverer ikke bare nyheter, men det en del av demokratiets grunnleggende behov for punkt 1, frihet til å ytre seg, og punkt 2, frihet til å få den informasjon man ønsker og trenger. Tilbake til justissektoren et litt øyeblikk. Du har ganske solid erfaring fra økonomisk kriminalitet, altså... Som jurist, behandlingen av økonomisk kriminalitet med det. Altså, kan jeg stille deg et spørsmål? Vil du si at samfunnsmoralen har endret seg I løpet av de senere årtiene? Nei, det vil jeg ikke si. Den ikke blitt mer relativ?
Jeg ikke så sikker på at jeg har full oversikt over hvordan den var før. Og så så butte jeg alltid mot at folk var så mye ærligere og så mye snillere før. For eksempel når vi snakker om finanssektoren, da den var mer uregulert, det jo ikke så mange år siden, det var helt alminnelig at folk satt på teaterkaféen og fortalte hverandre om selskapshendelser, og nå må du løpe og kjøpe den aksjen eller selge unna, og man kom unna med det. Tvert imot vil jeg si at veldig mye mer regulert. Handlingsrommet har blitt mindre. Korrupsjonslovgivningen vår bare 20 år gammel. Og for 20 år siden så den helt annerledes ut, og det å betale bestikkelser i utlandet, det var jo virkelig relativisering. Nå er det liksom så mange internasjonale virkemidler, både for å bekjempe skatteparadiser, korrupsjon, åpenhet, kontrollorganer i finansverden. Så nei, jeg tror kanskje nesten motsatt. Demokratiet fungerer som et spill mellom forskjellige holdninger. Altså, du får en debatt gående fordi folk mener forskjellige ting. Det liksom vitsen med et parlament, sånn som vi har det. Og det et valg som avgjør hvem det som får et slags overtak for en periode. Det pleier jo et demokrati stort sett å gå den andre veien. Det jo altså slik at Nobelkomiteen sammensatt omtrent sånn som Stortinget, ikke det? Altså, dere har jo partiutnevnte medlemmer. Politiske, prinsipielle spørsmål en del av debatten innad i Nobelkomiteen også? Nå vet du at jeg arbeider under en plikt pålagt av Alfred Nobel, at derom skal inte talas, står det i testamentet. Og det vi ikke skal snakke om hvordan vi forhandler i Nobelkomiteen. Men det jeg kan si til deg, det selvfølgelig, det Alfred Nobel tilla det norske Stortinget å peke ut 5 medlemmer til den norske Nobelkomité. Og når du gir en slik oppgave til et politisk organ, så blir det også politisert. Og det det jo. Og alle som sitter i Nobelkomiteen vet hvilken partigruppe som har valgt dem inn. Jeg valgt inn av Arbeiderpartiet. Men så spør du vel egentlig om, kjemper vi en partipolitisk kamp i Nobelkomiteen? Så svaret nei, fordi min erfaring med etter hvert ganske mange ulike medlemmer i komiteen gjennom 12 år, det at man legger av seg den partipolitiske hatten når man kommer inn i komiteen, fordi lojaliteten ligger til Alfred Nobels testament av kriteriene som der, men at det ideologiske forskjeller mellom oss, det sier seg selv. Jeg opplever det som ganske fruktbart, fordi diskusjonene i Nobelkomiteen mer, hva skal vi si, utforskende enn konfronterende. Og jeg merker motspørsmålene og mothensynene som helt nødvendige i en slik prosess, at de kommer både fra høyre og venstre, det gjør prosessen bedre. Det vanskelig å bli enig? Det krevende å bli enig. Og skal så være? Ja. Det aldri lett å velge en prisvinner. Det en krevende prosess. Hva slags apparat har dere å støtte dere til? Altså, Nobelinstituttet har en egen respektert forskningsavdeling, men det nok, holdt jeg på å si? Nei, vi har jo ikke en forskningsavdeling mer, den nedlagt. Du har kanskje lest i avisen at vi har veldig dårlig økonomi. Ja, det har jeg sett litt dymt om, ja. Men vi har en utmerket direktør som har en solid akademisk forankring, og vi har faste konsulenter som kommer fra norske læresteder og forskningsinstitutter, og som vi bruker. Hele prosessen når vi peiler oss inn på enten det et emne,
en region, en person, så ber vi om utredninger, slik at vi har en akademisk analyse I ryggen. Innan man altså når vi kommer, begynner å nærme oss kortlisten, så har vi mange utredninger. Hvor mange på kortlisten? Ja, det kan variere fra år til år. Men det er 300 kandidater I sånn plus minus? Ja, det det vi offentliggjør, hvor mange som var nominert det enkelte år, og de senere år så det plus minus 300. Da. Mm. Så det klart, det skal ikke så veldig mange møter til før ganske mange borte. Mm, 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 mm. Men så står man igjen med... Vi har ikke Svenska Akademien, de opererer med en kortliste som skal være på sånn en, ti verk før ti verk før sommeren. Nei, ja. Det bare slik de arbeider. Okay. Det gjør ikke vi. Noen ganger kan det være ganske mange baller I luften før vi begynner på sommerferien og vet at vi skal ha innspurten I arbeidet etter ferien. Og andre ganger det veldig få. Mm. Men vi arbeider slik at vi innhenter uttalelser og synspunkter på de høyaktuelle kandidatene fra flere kilder. Dette liker du, ikke sant? Man skal ha flere kilder før man publiserer noe. Man bør, og det lover jeg da at man bør I hvert fall ha det, men problemet med dagens presse jo at de ikke alltid har det. Og det jo en del av ja, vårt problem på mange måter. Mm. Men det altså slik at dere velger ut fra en tidsaktuell situasjon, stort sett? Altså det som har skjedd nå med den nåværende prisen jo absolutt forklarbart ut fra forståelsen av hvordan den politiske utvikling I den vestlige verden og andre steder når det gjelder pressefrihetens kår, etc. Et Men dette alltid et tilfelle, eller det en tilfeldighet at... Altså det faktisk et testamentskriterium at man skal velge den beste I det forgangne året. Så ja. Egentlig man forpliktet til det, og det gjelder alle prisene. Det bare umulig å praktisere på vitenskapsprisene, fordi vitenskapelig utvikling skapes ikke over natten. Mm. Når det gjelder fred eller litteratur, så har man jo egentlig et bedre grunnlag for å ha det tidsaktuelle. For det beskjeden fra Alfred Nobel. Mm. Men det vel det kriteriet I testamentet som det har vært syndet mest mot av alle kommittéer. Nå mener jo vi, når vi har valgt denne prisen I år, arbeidet for informasjonsfrihet og ytringsfrihet, så mener vi det en høyaktuell problemstilling, og definerer den som det. Hender det at dere velger å gå inn I pågående, kompliserte konflikter for å forsøke å vise vei mot en løsning I praktiske tilfeller? Det flere eksempler på det. Jeg kan jo nevne prisen fra 2019, da vi ga prisen til Abiy Ahmed. Han fikk jo prisen for den rollen han spilte I 2019 og de demokratiske reformer som var iverksatt i Etiopia da, og freden med Eritrea, og en rekke andre ting. Jeg skal ikke ta hele begrunnelsen. Prisen var også begrunnet med en tro på en videre utvikling I Etiopia. Det har jo ikke gått I en retning som vi ønsket. Men begrunnelsen for prisen lå dels I det som var oppnådd, og dels en aspirerende pris mot en demokratisk utvikling. Det har dessverre endt I en alvorlig konflikt, og hvor selvfølgelig statsministeren og fredsprisvinneren også har et ansvar. Det jo kommet frem I Der Spiegel at han har jo da vært kjent som en person som tror på mystisisme, og at han var klar, helt overbevist om at han var styrt personlig av Gud, og at han ikke var særlig lydig for andre mennesker som ventet på forhånd. Men det var det ingen som visste den gangen, for det kom vel ikke frem I noen av reportasjene, og den alminnelige oppfatningen verden over var vel at dette var en helt riktig pris.
Det var den alminnelige oppfatning. Vi var kjent med hans religiøse ståsted. Han har i likhet med veldig mange afrikanske ledere, meget religiøs, og tilhørte, hva skal vi si, en karismatisk bevegelse. Hvor mystisistisk det var, det vet jeg ikke, men jeg har jo selv hatt lange samtaler med Abiy Ahmed, og han var en meget visionær politiker. Ja, det vil jeg virkelig si. Men er det en oppfatter dere som et prestigenederlag at han da går til krig mindre enn et år etter at han har fått prisen? Altså, det er jo ikke akkurat fredsbevarende prosess. Jeg vil ikke kalle det et prestigenederlag, for jeg vil virkelig insistere på den posisjonen at vi gir en pris på det tidspunktet vi gir prisen, og vi er ikke klærvoyante, men det er en skuffelse. Det er det selvfølgelig. Og det er en risiko vi alltid som vi alltid må ta med i betraktning. Hva gjør prisvinneren etter å ha mottatt prisen? Ja. Vi diskuterte det ganske mye da vi ga prisen til Malala Yousafzai, som var 17 år gammel. Hun skulle jo ha et langt, håper jeg, et langt liv foran seg. Aung San Suu Kyi gikk fra fredsprisvinner og var den internasjonale verdens yndling til å være beskyldt som delaktig i folkemord på rohingyaene. Og nå er hun brakt til taushet igjen etter militærkuppet i Myanmar, sitter i husarrest, kommuniserer ikke med omverdenen, og er sånn sett ironisk nok rehabilitert som frihetskjemper. Ja, akkurat. Ja, det er altså, ja, men menneskeheten beveger seg jo i byks og sprang i alle mulige retninger, det kommer man ikke unna. Men bare tilbake til dette med å ville bruke prisen for å gå inn i en situasjon. Vi hadde jo, altså den mest rabaldriøse prisen er vel den til Dostojevskij, hvor han altså får prisen i 1935, og tildelingen skjer året etter. Men var det der et signal, eller en bevisst hensikt at man altså støtter en person som er sterkt anti den gryende bevegelsen i Tyskland? Altså, så man dette som et mulig våpen mot den fremmarsjerende nazismen? Det skjer jo altså 3 år etter at Hitler er kommet til makten, dette her. Det, siden jeg ikke satt i komiteen i 1936, så kan jeg ikke svare utfyllende på det. Men det jeg kan fortelle deg, det jeg kan fortelle deg, er at Willy Brandt, som da var ung flyktning i Norge på den tiden, og var jo, altså, han var jo en meget markant antinazist, og han hadde en veldig ideologisk tilnærming til problemstillingen. Han agiterte meget sterkt for prisen til Ossietzky. Så han satte den i alle fall i den rammen. Og det var jo klart at det var en sammenheng mellom valget av Hitler og en opprustning som bekymret svært mange. Altså, det er det jo utallige kilder på av både politikere og forfattere. Den gryende, altså den kombinasjonen av en ideologisk og en militær opprustning mot omverden, det var jo et stort tema. Ossietzky ble nok fortolket inn i den sammenhengen. Spørsmålet er jo også om det er noen pris som har laget så mye spektakel innad i Norge, for dette her førte jo altså virkelig til et rabalder. Jeg mener hele pressen omtrent, altså Aftenposten, Norges Handels- og Sjøfartstidene, Morgenbladet, Knut Hamsun, en rekke andre åndspersoner, hele det konservative studentersamfunnet, raste jo mot Nobelkomiteen. Ja. Og sa at dette var en uforskammethet. Det var jo altså til og med slik at kongen for første og siste gang i historien, så vidt jeg vet, ikke var til stede på tildelingen. Det er helt korrekt. Og nå husker jeg, var det Aftenposten som formulerte en unnskyldning til Hitler for denne uforskammethet? Ja. Og det er vel kanskje ikke avisens
historisk sett stolteste øyeblikk. Det tror jeg heller ikke det var for kongehuset. Og det klart at der var det nok et sterkt pålegg fra den sittende regjering om at kongen ikke skulle være til stede. Og det var jo fordi man var engstelig ved å skape en identifikasjon mellom Nobelkomiteen og det offisielle Norge. Og den problemstillingen har jo ikke forlatt oss. Det var et understatement. Ja, jeg synes det var, ja, det var, jo, det var, jo, det var vel det, men det kjørtes veldig overstatement ut, eller bare i hvert fall, det satt, for å si det sånn. Så har vi hatt altså, en pris som da vel for så vidt ikke var kontroversiell, men så førte jo til en politisk kontrovers etterpå. Nå tenker jeg da på prisen til Liu Xiaobo i 2010, som jo altså fører til at kineserne blir flyforbannet og stopper importen av norsk laks og så videre, og laksenæringen kommer med kraftig lobbyspill på regjeringen, som da etter hvert sluker hva mange kaller en del unødvendige kameler. Ja. Har den vært, jeg håper å si, har den vært diskutert prinsipielt i komiteen? Og har den... Men nå vet du godt at du spør om hva vi forhandler om i komiteen, ja, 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 ja. Og da vet du godt at du spør om noe jeg ikke kan svare på. Jeg kan prøve men det å lure deg på glattisen. Det jeg kan svare at vi har en plikt til å forvalte vår uavhengige posisjon. Og spørsmålet om vi gjør det, det svaret ligger i hvilke priser vi har tildelt. Og... hvis andre nasjoner eller det offisielle Norge ønsker å identifisere komiteen med norsk utenrikspolitikk, det kan ikke vi noe for. Mm. Men vi jo ikke et redskap i norsk utenrikspolitikk. Og nå når vi i diskusjonen med Stortinget har søkt om et tilskudd for å kunne drive blant annet en forskningsavdeling her oppe i Henrik Ibsens gate, så har det jo kommet reaksjoner om at de som deler ut pris til Liu Xiaobo kan bare glemme å søke Stortinget om tilskudd, eller mer omsorgsfullt at representanter for Stortinget sier at de så bekymret for Nobelkomiteens uavhengighet, men det jo ikke Nobelkomiteens uavhengighet som har vært i spill. Vi har nå turt å dele ut de prisene vi må dele ut, enten vi får kjeft eller vi blir hyllet. Men det jo Stortingets redsel for å bli identifisert med Nobelkomiteen som den reelle utfordringen. Og det ikke vårt problem. Hvordan norske politikere, det norske storting, reagerer på priser, det må de få lov til å gjøre helt uavhengig av oss, akkurat som vi velger våre prisvinnere, helt uavhengig av Stortinget. Burde den uavhengigheten vært klarere markert? For du ser jo at det en del land som ikke begriper dette her. Altså, kineserne kunne ikke forstå at det var mulig at det var noen forskjell på en regjering og et storting. Altså, de har jo ingen forståelse for den type parlamentarisk spill. Og jeg vet ikke, det er klart... Det er klart at Nobelkomiteen har hatt et historisk problem ved at i mange år satt jo sittende regjeringsmedlemmer i komiteen. Åse Lionnes, som var i så mange år leder av Nobelkomiteen, samtidig som hun var parlamentariker. Og da har vi jo en historie som har bidratt til oss å skape den identifikasjonen. Men så var det også slik at verden så annerledes ut før da. Og i de siste, i de senere år, så har man vært mye mer opptatt av å ikke ha sittende parlamentarikere i komiteen. Man har flere medlemmer som ikke kommer fra en tung politisk bakgrunn, meg selv inklusive. Men så vi har vært med på å skape problemet, eller Stortinget har vært med på å skape problemet ved den måten man har pekt ut medlemmer til komiteen. Men jeg tror også en del av problemet at noen
at det opportunt noen ganger å ikke ville se den forskjellen. Mm, mm. Du var inne på dette med Nobels testamentet. Altså, testamentet ble jo skrevet I en annen tid enn vår. Mye har skjedd, og ting veldig forandret fundamentalt. Og akkurat når det gjelder fredsprisen, så vel testamentet ikke spesielt utfyllende, slik at man uten videre kan hente ord som forklarer alt mulig. Det slik at man kan tolke dette inn I nye forskjellige kontekster? Og bør, det vil si det må du vel gjøre, men hva kan du si om den prosessen? Ja, altså for det første så må man se dette I lys av hva var Alfred Nobels stilling da han skrev testamentet. Han omtales som verdens rikeste mann da han døde. Han innså at han hadde en så stor formue at når den var realisert, han skrev at den skulle settes I et fond, og avkastningen skulle gå til en pris som innebar en stor pengeutbetaling til prisvinnerne. Da så han også for seg at denne prisen skulle leve langt inn I fremtiden, og at økonomien kunne bære den som en perpetuum mobile langt inn I fremtiden. Og det betyr, det tar jeg til inntekt for, at selvsagt innså Alfred Nobel at det ikke kunne være en statisk fortolkning av prisen 120 år inn I tiden. Mm. Og prisens suksess og prisens anerkjennelse og relevans, ikke minst, ligger jo I at disse fredskriteriene må transformeres inn I en ny tid. Det litt sånn man også tolker tekster rent juridisk. Man skal ta utgangspunkt I ordlyden, og så skal du se på testators vilje, hvordan han forsto og hvilket verdensbilde han hadde. Og så kan du nettopp dette at han forutså at dette skulle være et meget langvarig prosjekt, gir etter min mening også en begrunnelse for en fortolkning. Men det en fortolkning. Vi kan ikke finne opp testamentet på nytt. Jeg fikk her forleden en mail om fra en hyggelig mann som sa jeg har en fantastisk idé, vi må etablere en Nobelpris for klima. Men altså det kan I alle fall ikke jeg bidra med. Og en Nobelpris jo per definisjon en pris som innstiftet av Alfred Nobel. Det et interessant poeng, synes jeg, at den ene av årets prisvinnere, altså Muratov, kommer da fra og har vært redaktør I årevis I en avis som finansiert av penger fra den norske Nobelpriskomiteen, altså nemlig Gorbatsjovs fredspris I 1990. Ja. Ikke det ganske spennende å tenke på? Det gir en viss grunn til stolthet, for å si det sånn. Det veldig hyggelig. Ja. Det var altså et interessant poeng også, synes jeg, at Muratov selv sier jo at han var overrasket, og at han hadde en annen kandidat enn seg, for å si det sånn, nemlig Alexei Navalny, som jo altså en politiker I sterk opposisjon til Putin, og som av den grunn sitter I fengsel. Jeg kan ikke spørre deg om han var kandidat, selvfølgelig, men... Ja, men jeg kan jo si til deg at årets fredspris jo ikke en pris mot Putin eller mot Duterte for den saks skyld. Det en pris for ytringsfrihet og informasjonsfrihet. Og den alternative kandidaten som Muratov løfter frem representerer jo ikke det. Nei, det ikke det. Jeg tenkte på en annen ting, og det altså at hun Maria Ressa har jo altså da vært utsatt. Hun har, jeg tror, 10 arrestordere som henger over hennes hode. Hun har jo hatt drapstrusler galor, blant annet dette vi snakket om, for åpen scene, ikke sant, fra presidenten selv. Ja. Vurderer dere kandidatenes sikkerhet? Altså, kunne det tenkes at hun ville bli satt I en håpløs situasjon? Ja. Det et etisk dilemma, for det for noen så kan det jo være livstruende å få en fredspris. Men det også et utgangspunkt at våre kandidater, og da snakker jeg ikke bare om årets aktuelle kandidater, men også historisk, det jo mennesker, det ligger I sakens natur, det mennesker som har satset skikkelig. De har satset livet sitt,
De har gitt avkall på så mye at jeg tviler på om Nobelprisen kan ta fra dem noe særlig mer. Men Nobelprisen har også en støtte for det verdens oppmerksomhet følger fredsprisen. Men det ikke en helt ukjent problemstilling for oss at vi må ta den menneskelige faktor med I betraktning. Hvordan opplever du å sitte som ansvarlig leder av Nobelkomiteen? Jeg blir, hvis jeg tenker for mye på det, så blir jeg veldig rett I ryggen og får et veldig stort alvor over meg. For det veldig ansvarsfullt, og det et arbeid hvor hele verden ser på resultatet, kommenterer resultatet, kritiserer resultatet. Og det, hva kan man gjøre med det? Jo, man må arbeide grundig. Og vi arbeider sammen. Jeg talspersonen, men vi arbeider sammen. Du talspersonen og skal altså stå der klokken 11 på tildelingsdagen og vet at du har altså absolutt hele verdens oppmerksomhet på deg. Og at du blir kringkastet altså over revisjonskontorer og rubb og rake og har altså noe sånt som, jeg husker hvor mye var vi regnet ut, en sånn 5, 6, 7, 8 milliarder seere på deg. Sånt. Hvordan føles det? Nei, det sånne tall jeg ikke liker å høre. Jeg veldig sånn, jeg ser på, jeg finner meg en som jeg ser på, og så holder. Ja. Men er det en lett, altså det en situasjon hvor du føler deg trygg bestandig, eller hender det at du føler deg... Første gang følte jeg meg ikke trygg. Det var ganske overveldende. Men jeg føler meg tryggere fordi jeg... går inn og møter det pressekorpset og tenker at jeg kan denne saken bedre enn dere. For jeg har sittet I måneder og diskutert den. Jeg har lest uttalelser, konsulentrapporter, jeg har lest meg opp på kandidaten og problemstillingen så grundig at jeg sier til meg selv, her har jeg et overtak. Og det har jeg jo. Det ville vært annerledes. Det altså forutsetningen at det bygger på konsensusprinsippet, at Rubb og Rake enige om beslutningen når den kommer, ikke sant? At det ikke noen usikkerhet med hensyn til hvem det du står og proklamerer at skal få prisen. Vi arbeider etter et konsensusprinsipp, ja. Og det når dere... Men det ikke forbudt å dissentere, men vi arbeider etter et konsensusprinsipp. Har det hendt at det har vært dissens? Det jo en kjent dissens, altså det jo igjen, det kan ikke jeg fortelle deg om, men den kjente dissensen jo Midtøstenprisen, hvor blant annet Kåre Kristiansen forlot komiteen. Fordi, ja, det var vel glemt. Også, ja. Og det sies at det var fordi Åse Lionnes hadde gått ut og sagt at det var et enstemmig vedtak I komiteen, og da ble det for mye for Kristelig Folkepartis representant. Det var jo da en kontroversiell pris som kom på et tidspunkt. Var også, prisen ble også, det var ikke det tilfellet hvor Menachem Begin og Anwar Sadat fikk den prisen samtidig. Jo. Var det den han var uenig I? Det var ikke den hvor Yasser Arafat og... Jo, men de fikk den jo sammen alle tre. Ja, men ikke Menachem Begin og Anwar Sadat. Det var en annen. Ja. Det var jo I forbindelse med tilbakeleveringen av Sina I sin tid, som vi var på 80-tallet. Det var en annen. Ja. Og den førte jo, den skulle, det var jo også en pris som hadde en åpenbar fredsfremmende hensikt, som jo da resulterte en veldig aspirerende pris, og det tror jeg ikke at jeg vil oppleve å gi prisen som løser konflikten I Midtøsten, dessverre. Ikke helt, nei. Hvordan får du tilværelsen til å henge ihop? Jeg mener, altså, du sitter I Nobelkomiteen, men du også advokat. Det jo, jeg ville tro, kanskje ut fra det du sier nå, at ansvaret ved å sitte I Nobelkomiteen virker relativt dominerende på hele ditt livsløp, liksom. Altså at det I hvert fall utgjør en temmelig vesentlig del av det. Ja, men det jo også mitt advokatarbeide. Når du prosedyreadvokat og skal gå I retten og være forberedt og ha ting klart og på stell, ja.
så det også en veldig sånn driver, så jeg lever jo et veldig sånn, hva skal jeg si, jeg lever et liv hvor jeg må prestere veldig ofte, men det også det som driver meg. Jeg kunne i prinsipp ha gått av med pensjon, men det har jeg ikke noe lyst til, jeg liker veldig godt det jeg gjør. Det virker sånn gjensidig forsterkende på hverandre. Det britene kaller cross-fertilization dette her, at du blir en bedre advokat av å være formann I Nobelkomiteen og en bedre formann I Nobelkomiteen fordi du blant annet strafferettsforsvarer. Definitivt. Ja. Det en større sammenheng enn man skulle tro. For det første så det jeg har med meg fra advokatverden jo treningen I og metodikken for å analysere en problemstilling og spisse den ganske kjapt, men enda viktigere det har ikke vært så mange advokater eller jurister I det hele tatt, det har ikke vært noen advokater, men det har ikke vært noen særlige jurister I Nobelkomiteen, som jeg synes litt merkelig, fordi Alfred Nobels visjon som et alternativ til krig og konflikt var jo rettslige løsninger. Interparlamentarisk voldgift, voldgift I det hele tatt, instrumenter, altså rettslig bindende instrumenter som kan være et alternativ, som kan regulere konfliktløsningen uten vold. Og I vår tid, altså hvis vi tenker fra slutten av 2. verdenskrig, så har vi jo hatt gjennom de 70 årene en periode som har vært en rivende utvikling når det gjelder internasjonal rettsorden og et nedslagsfelt for hva som rettslig regulert, som har utviklet seg helt enormt. Og det veldig spennende, og det går rett inn I hele fredstanken. Jeg hadde en gang I tiden ganske god kontakt med en av Margaret Thatchers utenriksministre, nemlig Douglas Hurd. Og han satt jo altså da som ung diplomat I Roma og kjedet seg, så skrev han en roman sammen med en kollega, og det ble så mye av en suksess at han fortsatte med det resten av livet. Det ble hans hovedbeskjeftigelse ved siden av politikken da. Du har jo også skrevet en roman sammen med en annen, for å si det sånn. Har du noen planer videre? Nei. Var det ikke noe moro, eller? Jo, det var kjempegøy. Ja. Men det var liksom en tid et sted. En tid et sted, ja. Det ga ikke mer smak. Men hva med politikken da? Nei, det du satt jo tross alt som statssekretær I Justisdepartementet, og det politikk. Ja, jeg tror ikke det noen som ville drømme om å utnevne meg til statssekretær I dag. Nei, men noen annen slags politikk da? For eksempel å søke valg til Stortinget eller noe sånt? Har du noen... Nei? Nei, jeg tror ikke det noen velgere som ville drømme om å stemme inn en så gammel dame som meg til Det jo ikke riktig. Til Stortinget? Nei, det ikke så veldig mange. Det jo... Nei, når du ser på alderssammensetningen I Stortinget, så tror ikke jeg det en realitet. Men det jeg vil si, det som det sanne svaret, det at jeg opplever jo at jeg driver mye med politikk. I arbeidet I Nobelkomiteen, og jeg har jo gjennom 25 år tror jeg har jeg vært aktiv I ulike verv I advokatsammenheng. Jeg aktiv og har verv I International Bar Association. Jeg har arbeidet veldig mye med rettspolitikk, og foreningslivet har sånn sett gitt meg en politisk plattform som jeg veldig takknemlig for, og hvor jeg har rotet meg bort I utrolig mange problemstillinger gjennom det arbeidet. Du rotet deg bort I jussen også, har jeg fått et inntrykk av? Ja. Det var ikke noe sånn uten videre gitt... Nei, jeg forstod ikke hva jurister egentlig holdt på med, men jeg snublet lærmest inn på fakultetet der. Jeg skjønte det etter hvert. Etter 6 år så skjønte jeg det. Ja. Du angrer ikke på det. Du ville ikke, hvis du skulle begynt på nytt igjen I dag og tenkt deg grunder om, ville du valgt et annet studium, kanskje? Overhovedet ikke. Nei, det kan du se. Da det stort sett gått bra da, med det meste. Det har gått ganske bra I den forstand at jeg har hatt den store glede av å ha et arbeid jeg elsker, og de som har det, de kan dø lykkelig. Vi lar det være siste ord. Jeg ønsker deg lykke til med det meste videre fremover, både advokatvirksomhet og komitévirksomhet og fred og det hele. Takk for at du var med. Takk skal du ha. Ja.
Kjære Berit Reiss Andersen, tusen hjertelig takk for en fantastisk time. Jeg tror ikke det bare meg som en sånn Nobelentusiast som jobber her på Nobels fredssenter, som satt stor pris på å høre deg I samtale med vår Christian Borch, som en mester I å få en god dialog med de som på besøk hos oss. Vi fortsetter med dypdyk etter nyttår. Det ikke satt noen dato for neste enda, men jeg gleder meg allerede. Men før vi kommer så langt, så vil vi her på Nobels fredssenter den 8. desember avduke vårt nye dialogprosjekt. Vi tror på dialog som en løsning for å motvirke konflikt og hatytringer. Så 8. desember skal vi avduke fredsbenken utenfor her, og også ha et lanseringsarrangement. Så vær velkommen, det plass til noen inne, og det plass til enda mer folk på stream. Så med det så vil jeg bare takke dere to så mye for denne deilige dialogtimen, og takk til våre venner I Atlanterhavskomiteen for arrangementet, og takk til dere som har sett på hjemme og på skjerm, og til dere som har vært her I dag. Og takk for meg. Ja. Thank you.